Ukjente stier, har tatt en kjapp kikk på kartet og går ellers på kompass og kart selvfølgelig. Dagen for meg, eller helgen for meg, jeg vet ikke hvor langt jeg skal gå, jeg vet egentlig ikke hvor jeg skal gå. Jeg vet bare at den teigen har jeg aldri gått før, så da skal jeg gå der. Og innimellom kan det være greit å planlegge det med koordinater og holde på. Men beste turen er egentlig bare, oi, her var det fint, her har jeg lyst til å gå, eller campe. Åpne glennen her som vi går langs med, det er faktisk den gamle ruta mellom Skrukkelia og Jeppedalen som folk brukte i gammel tid. Så denne er nok, her har det gått folk i sikkert 400 år siden den gangen Skrukkelia og Jeppedalen ble bosatt av først nordmenn og deretter noen finner. Sannsynligvis så, siden vi vet at det bodde folk i Jeppedalen og Skrukkelia før Svartedauden, så ble den nok brukt før den tid. Sånn, da har vi funnet en leirplass. Dyra først. Her er mygg. Det merker jo. Det må vi bare leve med. Kom, kom. Kom, kom, kom. Ja, du blink. Utgammel tarp. Den er vel... Jeg har hatt denne i 14 år. Til Kanada og til forsvaret. Klokken er 9:45. Vi går inn i årets lyseste natt. Sankthans. Kamik og jeg har vært ute og gått i omtrent 5 timer på vei hit. Nå har vi spist og kost oss, og Kamik har slukna fullstendig. Ligger i lingen og sover. Vi har spist og unnet med et lite glass vin for å feire. Og så tenker jeg å begynne å lese denne boken her. Den slaviske tragedien. Hans-Wilhelm Steinfeld. Det handler selvfølgelig om hvordan russerne har undertrykket sine naboland og slaviske folk i hundrevis år. Myggspiralen er jo selvfølgelig i gang, fordi at her var det mye mygg når jeg kom, og det her blir antagelig ikke noe spesielt mindre utover. Kom, kom, kom. Ja, god bit. Si. Vær så god. Ja, du blinker. Ja. Vær så god. Vær så god. Ja, han flinket. Morgenkvisten. Her er faktisk litt ut på dag. Jeg sovet lenge. Trengte hvile. Dette morgentrynet her, det er sikkert pent. Natt en herlig natt. Her er kaffe. Gradestokken viser røffelig en 14 grader. Det er ganske varmt og fint her. Deilig. Ja, takk.
flink gutt.